fra det gamle trehuset på Aspøya i Ålesund i dag tidlig. Etter kort tid ble flere i huset sendet til sykehus, og to personer ble tidlig saknet. Det er alltid trist å ha folk som ikke er redde for. Da kan man antyde at noen har blitt tatt av brann. Politiet har i kveld fremleist ikke fått livstegn fra de to som er saknet, og varmen gjør at det er for tidlig å ta seg inn i et totalskade i huset. Store deler av nabolaget måtte evakueres, og ettersløkkingen pågår fremleis. Det er vanskelig å få tak i brann i alle de hulrommene som er inne i ombygde hus. For brann tar merkelige veier som vi ikke klarer på en måte å forutse. Vi hadde flaks i dag at det ikke var så mye vind, for vi klarte å begrense det. Og vi satt inn en innsats til å patrullere naboområdet slik med alt egen mistreende som var. Det er ikke første gangen det brenner i Ålesund 23. januar. Brannen i dag tidlig startet nøyaktig samme dato som den store bybrannen i 1904. Den gangen ble 10 000 mennesker husløse. I dag ble det 9, men denne gangen har det trolig.